En ny uke betyr ny destinasjon. Hjertelig velkommen til en ny utgave av På ski. Forrige uke var vi i Østersund og Skandinavisk Cup. Denne uken har vi tatt turen til Åsen IL og Nannestad. Det er mønstringsrenn, årets nest siste for utøverne våre. Med andre ord, en veldig spennende helg de har foran seg. Vi skal i tillegg til spennende gjester vise dere dette. Vi skal bli bedre kjent med sprinttalent Amalie Håkonsen Os, få noen gode tips om ernæring, samt se Slottsplassen som en lekegrind for vinteraktiviteter. Ja, som vanlig et innholdsrikt program har vi til dere denne uken her også. Som sagt så er vi på Åsen IL, vi er i Nannestad, og vi har fått med oss rennleder Rolf Haugen. Velkommen i studio. Takk. Spennende helg for dere. Det er et stort helg for dere. Det er et mønstringsrenn. Fortell litt fra ditt ståsted hva det betyr for klubben. Det er jo viktig for klubben. Det er jo det er første ordentlig store rennet vi arrangerer. Anlegget er klargjort i høst. Vi har vært her for tredje sesong nå. Helt nybygd, sånn som det fremstår. FIS-homologert. Og vi er veldig spent på hva utøverne sier om dette. Vi har hatt veldig positive tilbakemeldinger. Og så er det viktig for spiriten, holdt jeg på å si. Få med folk. Ja, det er jo et viktig renn for utøverne. Det er uttakskriterier her med tanke på VM i Romania. Er det noen som merker du at det er spenning her blant utøverne? Ja, det merker vi. Og jeg har gått her i noen dager nå, og det har vært mye folk innom og testet ski, testet løyper i hele uka. Og mange spente folk. Gøy å følge med, ja. På søndag da er det skiathlon. Vi skal se litt høydepunkter derifra, så vi begynner med å se hvordan det gikk med jentenes skiathlon. Røtterumoen var tåkelagt da juniorjentene skulle gjennomføre 2x5 km skiathlon. Den siste av tre konkurranser under mønstringsrennene på Åsens skistadion. Spente juniorlandslagsløpere først på startstreken. Den regjerende juniorverdensmesteren i disiplinen, Sofie Nordsveen Hustad, med start nummer 1. Jeg får bare prøve å henge på og så se om jeg klarer å være med helt inn. Hvem tror du kommer til å være der fremme? Nei, det blir vel, jeg tipper det blir en pulle på rundt sånn 6-7-8 stykker kanskje. Det er jo de som har de beste startnummerene som kanskje er de som kommer til å være i toppen. Marte Skånes var den som var forventet å kunne blande seg inn i gruppen med juniorlandslagsløpere. Strindheim-løperen har vist god form i det siste med flere topplasseringer. Jentene skulle to runder gjennom en tøff løype, så det var forventet å skille mye. 29 av landets beste juniorløpere dannet feltet som gikk ut fra stadion. Godt inne i klassisk-delen hadde tvillingsøstrene Udne Sveng allerede tatt et godt grep om rennet. Tiril førte han opp bakken mot stadion med søster Lotta tett på bakskyene. Vinneren av fredagens 5 km klassisk, Marte Melum Johansen, fulgte nærmest. Etter fredagens oppvisning, hvor hun gikk i mål 6 sekunder foran Tiril Udne Sveng, var det litt overraskende at hun hadde sluppet sekunder til nesjentene. Men fuktighet i luften gjorde smøreforholdene vanskelige, så skien etter Melum Johansen var nok ikke 100%. Tiril og Lotta Udne Sveng kom ikke overraskende først inn til skibyttet. Martine Lorgen Øvrebust fulgte tett på bakskiene til Marte Melum Johansen. De to hadde ristet av seg Sofie Nordsveen Hustad og Marte Skånes på vei opp til stadion. Avstanden opp til tvillingen i tet ble for stor, så det ble aldri noen reell spenning fra utfordrerne bak. Seieren skulle stå mellom Tiril og Lotta, som kom sammen inn i siste bakke. Lotta hadde føringen, men så klinket tvillingsøsteren til. Lotta hadde ingenting å stille opp med mot taktskiftet til søsteren. Det ble meter over toppen og inn på stadion. Stortalentet kunne med det kose seg på oppløpet i ensom majestet, og etter all sannsynlighet med en sikker VM-billett til Romania. I tillegg smakte det nok ekstra godt å sette på plass tvillingsøsteren. Nei, det er moro. Hun fortjente litt bank etter i går. Hun var litt høy på seg selv etter at jeg vant i går, så jeg måtte jo roe ned litt. Formen er med andre ord god. Hva betyr disse resultatene nå med tanke på det som kommer? Nei, det gir meg jo selvtillit, og jeg får en trygghet på at jeg har trent bra i sommerhøst, at jeg er fortsatt med og kjemper om gode plasseringer. Lotta Udne Sveng
kom til slutt i mål 11 sekunder bak søsteren. Marte Melum Johansen tok en sterk tredjeplass, men lite å gjøre med de råsterke tvillingene. Ja, de er så å si slåelig på mange distanser, blant annet i dag. Selv om disse jentene var litt bedre i dag, så hadde du en seier her på fredag. Hvor mye betyr det? Ja, det betyr veldig mye, så jeg føler at formen er bra og i rute, så det kjennes bra ut. Martine Lorgen Øvrebust gikk inn til en fjerdeplass 59 sekunder etter vinneren. Sofie Nordsjøen Hustad sørget for at juniorlandslagsløperne tok topp 5. Utfordreren Marte Skånes skled over målstreken til en sjetteplass. Neste VM-mønstring er på Hovden 12. februar, når juniorene blant annet skal kjempe om NM-medaljene i sprint. Vi skal nå se litt nærmere på hva som er viktig å tenke på når det kommer til riktig ernæring. Når man trener og konkurrerer, så er det viktig å spise god, sunn mat. For meg så er det et variert, godt norsk kosthold veldig bra. Kommer langt med det. Jeg nøyer med å spise god frokost og spise før jeg trener, så kroppen har noe energi når jeg trener. Og så er jeg nøyer med å putte i meg mat rett etter jeg har trent. Gjerne litt mer proteiner da. Om det er ost eller kjøttpålegg på en brødskive, men litt proteiner etter trening. Når man kommer til konkurranse, er det viktig å fylle opp sukkerlagrene. Noen foretrekker vanlig saft, mens andre synes sportsdrikk er det som fungerer best. Når jeg kommer til konkurransene, så er jeg litt mer nøye med å få i meg mer sukker. Jeg foretrekker sportsdrikk på drikkebeltet før konkurransene og underveis i konkurransene. Jeg bruker også noen geller for å få enda mer sukker, så det, for oss er det høykarbo som gjelder når det er konkurranser. Hverdagen kan ofte være hektisk for unge utøvere. Da er det spesielt viktig å få i seg riktig og ikke minst nok næring. For dere yngre utøvere så er mitt råd å være nøye med å få i dere nok mat, fordi når dere kommer hjem fra skole og så skal dere gjøre lekser og så skal dere på trening, da er kroppen lav på energi. Spis to brødskiver med noe godt pålegg, sånn at kroppen orker å dra på trening. Og spis en skikkelig bra kveldsmat etter du har trent. Jeg tror det med å slurve med de mellommåltidene før og etter trening, det er en stor feil mange gjør, og ikke har overskudd til å orke treninga. Kort oppsummert, et godt, sunt og variert kosthold er viktig. Når det kommer til konkurranse, er det sukker som gjelder, og det kan man få via sportsdrikk eller saft. Jeg fortsetter litt med deg, Rolf. Jeg slipper deg ikke så lett, vet du. Talenter. Åsen Gjell, fortell litt om rekruttering og talenter i klubben. Ja, vi er jo sportslig kanskje i klubbens absolutt, eller det har aldri vært så bra. Vi har jo 4 utøvere nå på landslagsnivå i Norge. Veldig bra rekruttering bak. Håper å si sjetteplass i Tour de Ski i år. Ragnhild Haga, Magne, bror. På rekruttlandslaget, 2 på Team Veidekke Oslofjord. Mange andre gode i yngre grupper, holdt jeg på å si. Cirka 50% flere barn på trening i år enn tidligere år. Altså en voldsom vekst. Så det er gøy. Det er veldig, veldig positiv trend i klubben om dagen. Skjer masse. Ja, hvor mye har et nytt anlegg å si? Nei, det tror jeg er veldig mye å si. Vi har jo levd tidligere under ganske kummerlige forhold, for å kalle det det. Ikke fasiliteter, ikke klubbhus, ikke toaletter, dårlige parkeringsmuligheter. Løypene har vært greie nok, men i forhold til det vi har her, så har det jo vært veldig, veldig dårlig. Det blir spennende å se hvordan talentene deres gjør det i årene som kommer. Takk for at du kom til oss her i studio, så får du ha lykke til med rennet. Takk for det. Vi skal bli enda bedre kjent med nok et stort talent fra Norge. Jeg husker første gang jeg gikk hovedlandsrennet, så vant jeg jo det i sprint. Da var det kanskje første gang jeg innså at jeg var ganske god. At da gikk man mot alle de beste i Norge. Og så vant jeg, og jeg vant ganske overlegent. Så det var jo veldig gøy. Gå på pallen der som den beste i Norge på den dagen. Hei, jeg heter Amalie Os, er 19 år og går for Nes ski.
Med gull i både nordisk og NM sprint for junior har Amalie virkelig markert seg som et av landets største talenter. I tillegg står hun oppført med 3 Norgescup-seire og ikke minst 2 starter i junior-VM, hvor den første sitter friskt i minnet. Det beste var vel egentlig når jeg ble tatt ut til junior-VM som 18-åring. Det er ikke så mange 18-åringer som får vært med i junior-VM, for det er jo hovedsakelig for 19- og 20-åringer. Så det var ganske stort å få bli tatt med på det. Prestere mitt beste var egentlig målet, å bare se hvordan nivået var og sånn. Så det var en bra opplevelse sånn sett, men jeg synes ikke jeg fikk ut det potensialet jeg hadde da. Det er vel kanskje det jeg husker best så langt. Så var det selvfølgelig gøy å få gå World Cup da. Selv om 19-åringen har en Norgescup-seier i distanse, er det sprint som til nå har vært hennes bane. Men hun har fokus på å utvikle seg videre med tanke på de lengre rennene. Det som kanskje er min største utfordring er jo utholdenheten. Men det tar jo tid å bygge utholdenhet, så man må bare være tålmodig egentlig, og jobbe hardt over tid. Så har jeg fokusert en del på løping, for det mener jeg bygger kanskje den beste kapasiteten. Så jeg har løpt mye, og mye sånn elghusintervaller og sånne ting. Amalie fikk en utrolig bra start på sesongen med 4. plass mot Norgeseliten på prologen under den nasjonale åpningen på Beitostølen. Bak seg hadde hun blant annet Astrid Urenholt Jacobsen, Heidi Weng og Kari Vikhagen Geitnes. En start som lover godt mot sesongens store mål. Det blir jo junior-VM i Romania, og da er jo målet en medalje. Det er det store hovedmålet. I tillegg til junior-VM har Amalie fokus på å gjøre det godt i distanserennene blant juniorene i Norgescupen. Neste sesong tar hun stegene opp blant seniorene. Hun har allerede vist at hun kan hevde seg. Denne helgen får hun en ny test under NM i Tromsø. Gode resultater her kan være nok et steg i retning mot det hun drømmer om. Den store drømmen er jo VM eller OL-gull. Det er jo det. Det er det som driver meg til å satse så hardt som jeg gjør. Ukens utfordrer i Sprint Challenge, det er Amalie Håkonsen Os, og fysikken hennes, Oddbjørn, den er vel mye som tyder på da, at hun kan gå fort på ski. Ja, det er voldsom spenst i gåinga. Hun kommer seg over stavene, greier å tegne dette her rimelig bra. Ordentlig skyv i skyva her, og frekvensen er heller ikke noe å si på, så dette her ser faktisk ut som at det kan gå veldig, veldig bra det. Ja, hun kommer da i mål på 25,6, og det betyr at hun faktisk er i en superfinale. Jeg synes det gikk helt greit. Det var skarpt føre, så det gikk jo fort unna. Så det ble kanskje litt stressende, men ja, jeg gikk av for alt jeg hadde. Amalie Håkonsen Os tar altså en førsteplass etter 25,6, 0,8 sekunder foran Juni Arnekleiv. Det betyr at hun er i superfinale sammen med Juni. Et spennende talent for fremtiden, og Norge er en talentfabrikk. Jeg står her med nok et talent. Jan Thomas Jensen, velkommen til oss i studio. Tusen takk for det. Du har også tatt turen til Åsen-Niel og mønstringsrennet her. Fortell litt om viktigheten av dette rennet for deg. Nei, det er viktig. Ja. Hvis du har tenkt at Romania går junior-VM, og det tipper jeg alle her som går både i dag og i morgen og søndagen har tenkt det. Så nei, det blir et råttere, så det blir artig å gå. Hvordan ser du på mulighetene dine for å komme deg til Romania? Nei, jeg gikk bra på Steinkjer og på første Norgescupen der, på alle regnene der. Så får vi ta en dag om gangen. Det er mange gode med her, så det er hardt. På søndag så er det skiathlon, det er skibytte. Hvordan er mulighetene dine der? Det er vel der jeg har størst mulighet i helga. Det er en av favorittinstansene mine. Det er jo 20 kilometer. Jo lenger det blir, jo bedre er det, synes jeg. Så jeg absolutt gleder meg til det. Hvis du har satt deg ett mål denne sesongen, hva er det målet? Det er junior-VM. 20 kilometer duatlon i Romania. Der har jeg lyst til å stå på pallen. Det blir veldig spennende å se om du kommer deg dit. Det er et par hindringer på veien. Vi får bare ønske lykke til. Vi skal se hvordan det gikk med guttas skiathlon.
Fortsatt tåke og utfordrende smøreforhold da juniorgutta skulle i aksjon. 77 av de aller beste unge løperne i landet på start til en tøff 20 km skiathlon. Lomløper Sjur Slettom med respekt for løypa. Nei, det er langt og harde løyper, så det blir tungt, men ja. Trener hele året for dette, så må klare å fullføre i hvert fall. Et ganske stort startfelt med juniorlandslagsløpere i front satte ut fra stadion. Starteraske Johannes Høsflot Klæbo og Mattis Stenshagen tok føringen. Trangt om plassen rundt enkelte av svingene. Det fikk spesielt Simen Thune Rolfsen kjenne på. Det ble litt vel trangt mellom Jan Thomas Jensen og Petter Stakston. Thune Rolfsen måtte med det ta en tur ned i snøen. Lynløperen kom seg raskt opp igjen og fortsatte renne. Opp til passering 5 km hadde Vebjørn Hegdal satt fart. Spesielt etter sterke resultater under Norgescupen i Steinkjær var det mange som var spente på hva stortalentet kunne finne på mot de 1 og 2 år eldre konkurrentene. Larvik-løperen hadde fått noen meter ned til Mattis Stenshagen som fulgte nærmest. Jørgen Lippert fra Trøsken var tredjemann i løypa, før en større gruppe fulgte med blant annet Johannes Høsflot Klæbo og Jan Thomas Jensen. Mattis Stenshagen og Vebjørn Hegdal dannet en duo i front ut på den siste klassiske runden. Hegdal, som nylig ble tatt ut til å representere Norge under ungdoms-OL på Lillehammer, hadde også litt ekstra press på seg med tanke på en eventuell deltakelse i junior-VM. Skiathlon på Røtterumoen var siste mulighet for stortalentet å sikre seg en plass på laget, for siste mønstringsrenn går samtidig med ungdoms-OL. En større gruppe samlet seg i front på vei inn mot stadion etter 10 km. Mattis Stenshagen fortsatte i tet, men nå var det Johannes Høsflot Klæbo som var på bakskiene. Inne etter skibytte, som skulle vise seg å by på problemer for flere. Mattis Stenshagen brukte vel lang tid på sitt bytte, men verre var det for Vebjørn Hegdal, som rett og slett mistet den ene skien i det han skulle ta fatt på skøytedelen. Jan Thomas Jensen raskest ut, mens Vebjørn Hegdal ga fra seg 13 unødvendige sekunder. Men Larvik-løperen hentet som forventet inn resten av tetfeltet, og igjen satte han fart opp mot stadion til runding siste gang. Mattis Stenshagen hang bra med, det samme gjorde Jan Thomas Jensen og Thomas Bukker Johannesen fra Fossum. Men de to sistnevnte fikk det litt tøft opp den siste delen, og måtte gi noen meter til Hegdal og Stenshagen. Jon Rolf Skamo Hope fra Hyen hadde også meldt seg på i tetstriden. De fem samlet seg igjen før siste bakken opp til stadion. Vebjørn Hegdal og Jan Thomas Jensen så ut til å være sterkest. Mattis Stenshagen måtte gi en meter over toppen, det samme gjaldt Jan Rolf Skamo Hope. Men Stenshagen gjorde en imponerende avslutning i det flate terrenget inn mot toppløpet. For da kampen om seieren skulle avgjøres, var han plutselig på bakskinnet til Vebjørn Hegdal. Larvik-løperen så ut til å ha kontroll på de siste meterne, men så hentet Jan Thomas Jensen kjempekreftene. Samtidig gikk lufta ut av Hegdal, og Hummelvik-løperen fikk med det de nødvendige centimeterne, og tok med det en viktig seier. Mattis Stenshagen liste seg også forbi Hegdal på de siste meterne, og tok andreplassen. Nei, fy faen. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er utrolig artig å få til å klaffe når det ikke klaffet så bra på torsdagen. Ja. Nei, fredagen. Da tenkte jeg, nå skal jeg etter det slå dem. Og det klarte jeg nå, heldigvis. Ta oss igjennom den siste kilometeren her. Det bygget seg opp til en spurt. Så tok jeg teten inn i siste bakken, og da fikk jeg liksom... Ja, Vebjørn fikk noen meter på Mattis, tror jeg, som gjorde godt inn på oppløpet. Klarte jeg å hente fram mine bortgjemte spurtegenskaper, så gikk det bra. Hvor mye betyr denne seieren, da? Den betyr mye, ja. Det er kanskje et skritt nærmere under VM, vi får se. Selv om seieren glapp på de siste meterne for Vebjørn Hegdal, var rennet en virkelig god bekreftelse på formen for lekene på Lillehammer. Det ga jo gode svar frem til ungdoms-OL, så med en lengre treningsperiode nå, så skal det bli bra på Lillehammer. Hvilke forventninger har du foran det som må bli en fantastisk opplevelse? Nei, det kommer jo til å bli dritstort. Det blir skikkelig artig å gå på hjemmebane, det gjør det. Norgescuprennet på Hovden blir det siste store rennet før VM starter i Romania 22. februar. Deretter er det junior-NM på Vang i midten av mars. Ja,
Veldig mange spennende resultater her på Åsen stadion. Det er ett mønstringsrenn igjen, det er på Hovden. Vi tar selvfølgelig turen dit, og så blir det da selvfølgelig spennende hvem som til slutt blir tatt ut på VM-laget som skal gå i Romania. Som vi vet så har vår konge og dronning regjert i 25 år. For litt siden så åpnet de hagen sin, altså slottsplassen, for barnlig aktivitet og ikke minst ski, i forbindelse også med ungdoms-OL som arrangeres på Lillehammer om noen uker. Vi tok turen dit og så hva dette her dreit seg om. Med snowboard og freeskishow på slottstrappa og diverse vinteraktiviteter på slottsplassen ble det en kongelig jubileumsfest med flere tusen barn og unge i aksjon. Det har vært et eventyr for alle barn og unge og godt voksne som har funnet veien. Og så har jo det vært en enestående bursdag til kongen og dronningen. Og så må jeg takke kongen og dronningen og hele deres familie som har invitert idretten og Idretts-Norge og hele deres folk til deres hage i dag. Dagen var ikke bare en stor dag for vår konge og dronning, men også en stor dag for alle som er glad i vinteraktiviteter. Vi fra Norsk Idrett er ydmyke som har fått lov til å være med og organisere og administrere det, så var det veldig, veldig hyggelig å høre kongen og dronningen takke alle som har bidratt her, og ikke minst alle de frivillige som har stilt opp og gjort dette mulig. I forbindelse med ungdoms-OL ble det satt opp en isglie som barn og unge kunne prøve. Alle idrettene som er en del av lekene på Lillehammer ble også presentert med en imponerende skulpturpark. Jeg må si at jeg synes det er stort av vår konge og dronning å åpne slottsplassen på den måten de gjorde forrige uke. Stort for både nordmenn og de som er glad i vinteridrett. Vi har kommet til veis ende i dagens program, men vi skal selvfølgelig ha ukens seerkonkurranse. Og ukens premie, det er 6 måneders sumo-abonnement til en verdi av ca. 2000 kroner, hvor du kan se alt som er av sport, inkludert på ski selvfølgelig. Ukens spørsmål, det er hvor mange mønstringsrenn danner grunnlaget for uttaket til VM i Romania? Dere må gå inn på våre Facebook-sider eller på ski.no for å gi deres svar på dette og være med i trekningen av denne flotte premien. Samme uke, samme helg som mønstringsrennet her på Åsen IL, så var det også Oslo Skifestival. Vi tok turen dit også, men det skal dere få se neste uke på gjensyn.